Igjen, hjertelig takk til hver en av dere for veldig inspirerende og tankevekkende innlegg. Vi har nå kommet til paneldebatten, og da er det som sagt fritt fram for spørsmål og kommentarer fra dere i salen. Hvis dere bare signaliserer til meg, så skal jeg prøve å registrere dere fortløpende underveis. Men jeg hadde aller først lyst til å ta fatt i det som Karlsen nå sa på slutten. Og Antonsen, helt direkte, er denne Tjuvholmen-modellen aktuell i Grimstad, altså en konseptkonkurranse? Ja, det, jeg synes det er en veldig god måte å tenke på. Fordi planen er bare en plan, og Bernt Skille får helt rett i at dette er det begrenset hva vi får opp av kreativitet i en sånn prosess, og den er veldig ofte preget av liksom ting som begrenser, så man inngår kompromisser hele veien for å få ting vedtatt. Så på et eller annet tidspunkt å rykke tilbake og si at nå, okay, nå har vi en overordnet idé om hvordan vi vil gjøre det, vi velger ut et område, kjører en konseptkonkurranse der, er spennende. Og, men er det mer enn spennende? Er det noe du vil gå inn på? Det var et veldig klart svar. Ja, jeg kan godt tenke meg at vi begynner sånn. Jeg synes også, altså, det spennende at Torskeholmen trekkes fram her, fordi Torskeholmen kom på et eller annet tidspunkt i bakgrunnen i denne planprosessen. Men Torskeholmen er altså så begrenset at den er egnet til å teste ut den formen jeg jobber på. Og jeg er også opptatt av den åpenheten som ligger i en konkurranse. Vi er så heldige i Grimstad at vi har mange dyktige lokale investorer. Vi har flinke arkitekter. Likevel så tror jeg at for denne byutviklingen så skal vi legge opp prosessen sånn at alle som vil i Norge eller for den del i andre land også kan være med og og komme med forslag til hvordan dette best kan formes. Så jeg er enig i grunntenkningen. Ja, Karlsen, kom da. Ja, jeg traff jo en leietager der ute i pausen. Og han var villig til å legge leieavtalen sin inn i dette prosjektet. Så det er helt greit det. Det er jo bare å begynne, det er ikke. Og det peneste bygget er jo kommunen. Så det, eller var det det styggeste? Litt usikker. Og da har man egentlig grunnlaget for å få kontroll med eiendommen, fordi investor må vite at får vi til et godt forslag, så er det mulig å få gjennomført det og få kontroll med hele eiendommen og så utvikle det. Og så må avtalen være så tjukk, så er jeg sikker på at han faktisk gjør det i henhold til det konseptet som vinner. Ja, jeg har lyst til å understreke at de festavtalene som gjelder for Torskeholmen er gamle. Og sånn sett så er det også et grunnlag, jeg har gått gjennom en av de for en del år siden, til å si at forutsetningen for denne avtalen er borte, og at man sånn sett må kunne fri seg fra den. Så vi er sånn sett ikke så bundne som vi lett skaper inntrykk av selv. Følgeri, du har jo god kunnskap og bakgrunn fra Arendal, og du viste blant annet til området Barbu, som det har vært lang og en tung strid om. Hva tenker du om en sånn modell for eksempel et sånt område i Arendal? Ja, dette er komplisert, det vet vi alle. At man føler man er nesten i mål, og så er det sånn man opplever et back to start. Så vi er nesten der nå i Arendal. Vi har nettopp fått vår plan godkjent av fylkesmann, og så har vi begynt igjen. Men dette er på grunn av de nye politikerne som kom inn i fjor, og det tror jeg det blir en bedre plan av det. Så at så lenge man føler man går mot en bedre prosjekt, så tror jeg det er veldig lurt å ta de grepene og de mulighetene som ligger der. Men det er ikke, jeg tror ikke så lett heller. Uten skjønn, du fikk et par oppspark, hvis vi kan si, bruke et fint ord fra Karlsen. Og et av de var dette her med handlekraft og tempo kontra andre hensyn. Hva tenker du generelt om det? Er ikke handlekraft bra at ting skjer, og så kan en heller eventuelt gjøre ting om igjen i ettertid, som Karlsen sa? Jeg tror det blir litt vanskelig å rive ned Tjuvholmen hvis ikke det blir bra. Så jeg tror det er veldig ordentlig at Tjuvholmen blir bra, og det blir veldig bra. Jeg er litt innabil, for jeg var byplanlegger i det teamet som vant konkurransen i sin tid. Og hvorfor blir Tjuvholmen bra? Jeg tror det er
altså, noe av dette handler om struktur og system, og noe handler om aktører. I Oslo er vi i den spesielle situasjonen at politikerne i årevis har bygget ned kompetansen i plan- og bygningsstaten, har redusert evne og vilje i rådhuset til å drive byutvikling. Altså, Oslo kommune er ikke i stand til å gjøre dette. Derfor går det til en aktør som Oslo Havnevesen, som egentlig skulle drive med havn, ikke med byutvikling. Men så er det da den situasjonen i Oslo Havnevesen at de har en ekstremt pågående og dyktig styreleder, som dere opplever i dag. Og vi har til og med en havnesjef som er arkitekt. Og så lager de denne konseptkonkurransen på Fjolmen, som er et usedvanlig dyktig grep, som Bernt Styrve Karlsen er hovedarkitekten bak. Og så er det i den situasjonen at de selger dette, eller inngår en avtale, med Norges beste eiendomsutvikler. Desidert beste, Aspelin Ramm. Det er ingen som har en så høy kvalitetsbevissthet med så langsiktig perspektiv som Aspelin Ramm, som i dette tilfellet også har gått i allianse med juniorgenerasjonen i Selvåg, som også er usedvanlig dyktig. Og dette bare viser at vi er helt avhengig av å ha noen oppegående, dynamiske utviklere som er i stand til å ta ansvar, og som er i stand til å ta byutviklingsansvar på lang sikt. Det er dette som, og der er jeg helt enig med Bernt, det er dette som sviktet så totalt på Fornebu, hvor det kom borti bare en gjeng med kjeltringer i en sånn pyramideprosess, hvor alle bare var ute etter å håve inn noen hundretals millioner i hver eneste runde, og til slutt så blir det helt umulig. Det unngikk man, til dels fordi du da hadde en aktør som var i stand til å ta det ansvaret. Så kan man si at ideelt sett så burde Oslo kommune vært mye mer på, slik som en del andre byer, sånn som Hamburg for eksempel, som har stått overfor en del av de samme utfordringene, men hvor kommunen har vært mye viktigere, hvor de har sett seg selv som en aktør. Og jeg synes det er en tragedie for Oslo kommune at kommunen har redusert sin egen mulighet til å ta den rollen som da Bernt Stilum Karlsen har fylt det tomrommet med. Og altså gudskjelov at han er en flink fyr, så sier du sånn, og at dette er en oppegående etat, ellers ville det vært alldeles ille. Og man ser jo hvor ille det går, så der vi altså er helt enige i utviklingen av dette barcode-området, hvor det da altså er noen folk som skal tjene penger, og hvor kommunen har vært så dumme at de har sagt at alle infrastrukturkostnader på de tomtene skal overføres til utbyggerne. Kommunen har ikke vært villig til å ta noen langsiktige kostnader. Jeg har jo ment at kommunen burde lagt 15 milliarder i bånd før de begynte å selge ut de der tomtene, for da kunne vi fått en grønnsakhandler og en kaffebutikk i Barcode. Nå er det bare amerikanske revisjonsfirmaer som kommer inn der. For det er det eneste som har råd til å betale den husleia. Men hva tenker du, for å komme tilbake til Grimstad, hva tenker du om denne modellen med en sånn konseptkonkurranse her i Grimstad? Kunne det være en idé, tror du? Litt, men gjør det med en gang. Men da må dere bare passe på at de som inviteres, eller de som dere tar på alvor som leverandører av forslag, de er samtidig i stand til å gjennomføre. Og altså, det er mulig at man ikke må legge 500 millioner på bordet, kanskje litt mindre, men man må forplikte seg sånn at du ikke får hverken disse 20-radene som vi hadde på Fornebu, eller noen sånne useriøse idemakere som ikke har gjennomføringsmulighet. Klart svar. Nå er det fritt fram for spørsmål på salen, så bare markere med hånd i vær, og så skal jeg notere der ned underveis, og da er det en der bak, og vi har til og med folk som går rundt med mikrofoner, så hvis jeg begynner spørsmålet med å presentere dere, så er det fint. Ja, mitt navn er Ingo Liversen, jeg er leder for Felleskjøpet sitt eiendomsutvikling, så min jobb er å utvikle Felleskjøpet sine eiendommer fremover. Men jeg ville ikke begynt med noen konseptkonkurranse på Torskeholmen. Jeg må først ta tak i en av de siste slidene som Karlsen hadde, nemlig å sette opp en gjennomføringsorganisasjon. Hvem skal eventuelt ta stilling til dette? Hvem er det som skal bestemme? Hvem skal utforme det reviret som man da skal invitere konseptet på? Og der tror jeg at hvis man ikke løser dette gjennom en godt politisk forankret organisasjon, så blir det vanskelig, og uenigheten støyen kommer før en apparat til å håndtere det. Hva tenker du om det for din del, Antonsen? Jeg tror Bernt Stilluf Karlsen har helt rett når han sier at det er veldig bra for resultatet at du får konfliktene ut i det åpne rom, og at du har en type makt mot makt. Alt det tilsier sånn sett at vi lager en eller annen enhet som driver utviklingen av dette. Men vi er, altså, klart, vi er en liten organisasjon, også som kommune. Og akkurat hvordan vi skal gjennomføre dette,
har vi åpenbart behov for å tenke igjennom. Altså, vi har ikke tenkt igjennom det frem til nå. Og sånn sett dette med å drive disse overordnede områdereguleringen, som vi har gjort nå i universitetsområdet og her, det er også nybrottsarbeid. Ikke bare for oss, men for de aller fleste kommunene på Sørlandet. Jeg tror vi er regnet som en av de som er pionerende på det. Så her er vi søkende etter løsninger. Men det er klart at det må være kommunal gjennomføringskraft, og så får vi finne ut hvordan vi gjør det, sånn at det ikke stopper opp i vår organisasjon. Ja, kan en kommune bli for liten og for sped i forhold til å sikre den gjennomføringskraften? Ja, det er helt klart. Altså, vi sliter med gjennomføringskraft i Grimstad kommune i dag. Men det også er jo et argument for at du kanskje lager en organisasjon som har til hensikt å gjennomføre dette. Og så er det også en utfordring til hele byen å tørre å stå i de konfliktene og den uenigheten og den kreative prosessen som kommer. Fordi det er mer enn nok av aktører i denne byen her som skriker opp med en gang. Man foreslår noe nytt, eller noe som ser annerledes ut enn det vi har mest av. Og det er nesten ingen som står opp for det nye, og som argumenterer for det. Det stort sett så er det ganske så taust. Vi har det jo greit her på Sørlandet som vi har det. Jeg vil ikke være så redd for det. Igjen å ta Tjuvholmen som eksempel. Det er selvfølgelig litt sært at det lå i en sånn avdeling i Oslo kommune som har den. Men det var jo noen som skulle gjøre hele prosjektet, altså gjennomføre hele prosjektet. Og det var ingen i havnen som hadde jobbet med det i det hele tatt. Og da samlet vi eiendomsavdelingen i Oslo havn. Det var en person som da drev med utleie. Og det var en liten jente, så stor. Hun er ikke særlig større. Nei. Og så spurte jeg, kunne du tenke deg å ta ansvaret for å gjennomføre dette? Ja, hvis du peker på meg, så må jeg gjøre det da. Og det er hun som kjørte hele prosessen. Aldri gjort det før. Aldri på en måte tenkt at hun skulle ha den type ansvar. Hun kjørte prosessen. Og det er forskjellen mellom Norge og Japan. Det er, og det kan dere alle, når vi er på busstur. Og så blir en, du er bussleder. Ja. Og vedkommende som blir pekt på, uansett hvem jeg peker på, som er sjef for bussen, teller opp og sørger for at alle er der og kjefter på de som ikke går ut fort nok, og så videre og så videre. Så videre. Og alle de andre oppfører seg som syvende klassinger. Men du kan peke på hvem som helst i bussen, og alle tar det ansvaret med en gang. Hvis du gjør det samme i Japan, så begår vedkommende selvmord. Fordi da skiller du deg ut. Slik at det finnes alltid nok talent lokalt til å ta en oppgave som dette. Altid. Men du må på en måte finne det, og så må vedkommende da si at ja, det der hadde jeg lyst til. Og så må forholdet legge til seg rette. Hun er fremdeles så stor. Men nå er hun da sjef for Hav Eiendom, som da utvikler 600 000 kvadratmeter med ny bebyggelse i Bjørvik. På godt og vondt. Det er i hvert fall en driftig dame, altså. Hvordan er det her med gjennomføringskraft i Arendal kommune, som er noe større enn Grimstad, men tross alt heller ikke en veldig stor kommune i norsk sammenheng? Ja, nei, jeg kan unnskylde meg til å bare vært i kommunen i halvannet år. Men vi har kjent som planens by. Og hvis jeg begynte med Barbu-prosjektet, og det har en historie på i hvert fall 20 år, og man, i hvert fall i nyere tid, så har man hatt disse arkitektkonkurranser. Den blir vant til og med av dark-arkitekter. Og det var masse begeistring, og det var en plan, og så blir det på en måte motstand. Og det var høyder og utsikt og arkitekturnisk utforming, og i løpet av noen måneder, noen år, så blir det på en måte kvernet ned. Og det blir oppstand og underskriftskampanjer, og det heter at det, alt det der bare endte opp i en søppeldunk. Kanskje det var det rette. Avgjørelse, det vet vi ikke. Men i hvert fall det får du ikke vår kommunen politikere ut på en gang til. For dette var et veldig, det var ikke noe forankring. Det var ikke noe forankring enten i høyde eller volym eller hvor er de viktige siktlinjer og så videre. Og det, jeg tror det er, i hvert fall vi har fortsatt konflikter. Vi kommer til å, nå kjører vi på med disse tårnene på 13 og 14 etasje. Det kommer til å bli masse bråk.